Hei og velkommen, jeg heter Rikard, og i dag skal jeg lage en pulled soppburger. Dette er noe jeg lager meg veldig ofte når jeg skal lage meg noe litt godt, litt junky, men ja, og kjapt. Nå skal jeg bruke litt forskjellig sopp. Jeg skal bruke litt kantarell i dag, for det er jo litt sånn i sesong nå, det er høst her. Og så har jeg litt portobello. Men egentlig kan du lage denne burgeren med østersopp, funker veldig bra, og kongeøsters er veldig bra, så det er litt sånn smak og behag. Denne den skal jeg ha ganske store biter, så jeg skal bare rive den litt opp. Sånn, rive den her bare litt opp. Denne er jo ganske stor, man kan fjerne litt av dette hvis man vil, jeg kjører bare på. Skiver dette opp i litt sånn gode biter, tilsette litt nøytralolje, kjører opp i soppen. Det er litt sånn, mange sier at du ikke skal ha for mye sopp i panna, slik at du får stekt den i stedet for kokt den. Jeg kjører på litt, og så skal jeg presse den etterpå, sånn at det hjelper vannet å komme ut, så vi får den gode, sprøde, karamelliserte overflata. Så tar jeg faktisk en kasserolle, og bare legger litt press på den her. Du trenger ikke også å røre hele tiden, for da får du ikke den karamelliserte stekeskorpen. Du gjerne bare la det ligge litt når du presser det litt. Ja. Tilsette litt salt. Da har hamburgerbrød nå blitt toastet, litt sånn crispy og fin. Soppen er godt stekt og karamellisert. Så skal jeg lage en veldig enkel dressing. Da har jeg her en bare litt vegansk eller plantebasert majones. Da har jeg rett og slett å bare hive opp i noen sriracha. Sånn, så det blir en litt sånn chili mayo eller sriracha mayo. Og så skal jeg kjøre litt herlig hjertesalat også. Jeg liker å ha bladen litt heil. Så, smekker av der. Sånn, skal vi se om vi klarer stabel oppå. Så kommer den her. Pulled sopp. Så mer dressing på toppen. Juicy og god. Og her har du en pulled soppburger.